Har hatt Parkinson siden 2002. Gift, tre gutter. Fra 28 til 20 år. Den minste min var 4 år da jeg fikk Parkinson. Det var tøft. Ja, utfordringen av redselen vår, da, både for kona og meg, var jo at vi ikke skulle følge opp gutta, og guttene godt nok. De var fra 12 til 4 år da, fikk jeg. Og det vi bestemte oss for, det var å love oss så normalt som mulig, så lenge som mulig. Det innebar å ta så mye medisiner som mulig i starten. Og det er jeg veldig glad for at vi gjorde. Mathias sa jo at det var den vanlige måten å håndtere på nå i dag, men det var det ikke i 2002. Det jeg tror, det er at guttene våre har kommet seg gjennom denne perioden. Hørt til skikkelig folk, gode samfunnsborgere, heter de seg. Og det tror jeg faktisk at de har lært litt av sykdommen min. De har sett at det finnes andre ting enn bare det å surfe gjennom tilværelsen. Og jeg bare tror at de har lært litt av å være sammen med meg.